Programmet i samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Hjertelig velkommen inn, allihop. The Lunatic is on the Grass heter den her kjente Pink Floyd-låten. Og det vel det nærmeste vi kommer en engelsk oversettelse til mottoet til Kveler Rånes Bremseth, jordnær galskap. Det veldig mange som tror at en Roger Waters som har laget denne låten som heter for Brain Damage. Men vi har forsket litt og funnet ut at den egentlig er laget av Leif Ove Brain. Minns dere ikke han? Kanskje ikke all minsten, derfor så må vi kanskje ta et tilbakeblikk på den førre forestillingen vår. Ja. Dere husker kanskje den typen her. Stein Brein. Han gjorde en avtale med en Tore Strømøy om at han skulle hjelpe henne å finne faren som han aldri har møtt, nemlig Leif Ove Brein. Den her charmerende ansiktet på skjermen her tilhører Elisabeth Fiskelykken. Det da mora til en Stein. Og ekskjæresten til Leif Ove, eller eksa, som må kalle seg selv. Og det dere ser her, det er et av de få gjenværende eksemplarene til boka som Elisabeth skrev om eksmannen sin, nemlig Trønderokkens ABCDDE. Der beskrev hun da hans ønske om å bli en trønderokkstjerne, men at han dessverre ikke ble det. På grunn av noen dårlige valg, han hadde noen dårlige venner, og så var det vel noe dårlig brennvin, tror jeg? Dårlig brennvin fra overhalla. Ja, det var kanskje ikke bare overhalla heller som bidro der, da. Men det var mye dårlig brennvin i hvert fall. Etter hvert så havna han Leif Ove borte i London. Og det siste vi hørte ifra han, det var det... Hallo, kan dere se meg? Nei, men vi kan høre deg. Er du på Skype? Er du Stein? Ja, det er meg. Det er meg, Stein Brein. Jeg har litt tekniske problemer med kameraet. Ja, hvor er du hen da? Hvor er jeg? Jeg er i verdensrommet. I verdensrommet? Ja, i verdensrommet. Der er det, ja. Jeg er i verdensrommet, og så er det Alexander Sandersen
som er på Rock City og Namsos. Ja, det det fint. Ja, ja. Det var her han satt og skrev de store låtene sin og den hitsene sine. Så jeg tenkte at kanskje jeg kunne få litt, ta litt, hente litt imprimøren til. Inspirasjon! Hæ? Inspirasjon! Ja, impresasjon. Til å skrive om. Det er en god idé, det kan gjøre. Ja. Da kom på et problem. Det ikke rart. Det høyskelig artig å sitte og stå gremme der i skuffene der, altså. Men her, her hører jeg meg. Ja, ja, ja. Her har jeg funnet et brev som farsan har skrevet til Åge Aleksandersen. Oi, brev fra Leif Ove Brein til Åge Aleksandersen? Ja. Oi, der står det sikkert en del interessant. Ja, det står det at han, det står det. Det står at han har laget en sang hvor rotet var på garasjen på Breingården. Og det startet med sånn gitarklimpering som var inspirert. Ja, impressert, ja. Og den melodien som farsan og Åge Aleksandersen tok bandnavnet sitt ifra. Og ja, den Reb Dear Prudence, den som gikk stål. Der har du den. Det den. Ja, fin sang. Ja. Og da, vet du, da tok en Åge Prudence, og så tok en farsan Dear. Ja. Og det er jo lett å høre at Leif Ove sannsynligvis hørte inspirert av Dear Prudence når han laget Brain Damage. Eller hvis den handler om Brain Garasjen, så kanskje han skulle ha et Brain Garage i stedet for Brain Damage. Den, ja. Det var like rotet oppe i både garasjen og høvdammers på en tida. Det står det her at han hadde noen gang var skikkelig rotet oppe i høvdet, for han hadde vært. De har kommet ut på. Festa? De har festa og tura at med en som heter for engelsk. Hva heter Roger på engelsk? Roger. Roger. Og når han våkna om morgenen, farsan, så var kassetten han bort med ny musikken på. Ja, men det er jo ikke første gangen i verdenshistorie at det skjer akkurat da. Men Stein, ta med brevene hit så vi får se på dem vi også. Ja, det skal jeg gjøre. Men du, jeg har funnet kjærlighetsbrev som farsan har sendt til morsan. Den ligger i skuffa til Åge Aleksandersen. Kjærlighetsbrev? Ja. Hvem er sendt ifra da, men hvem står på frimerket? Jeg er ikke sikker, det er så rart det er frimerket. Jeg skjønner ikke hva som står. Ja. Men du, kanskje du må ta med og gi brevene til Tore Strømøy nå da, så han kan hjelpe deg å finne far din. Det var akkurat noe, så hørte jeg ikke hva du sa. Jeg sier du må jo gi brevene til Tore Strømøy, så han får noen spor som skal hjelpe deg å finne far din. Han er forre. Han førre? Ja. Utan deg? Hvorfor da? Ja, nei, det er den. Jeg glemte. Jeg sovna. Men jeg skal ringe den, da. Så nå er Tore Strømøy ut og leter etter far din, og du er ikke med? Ja, nei, da. Ja, men den ville jeg for oppå til onkelen min, oppå Breingården. Men han skjønner inn. Han skulle dit først. Onkelen din? Onkelen min, ja. Det er bedre helvete! Oi! Jeg er supermann fra Selbustrand. Nå bedre helvete, vet du. Oi! Jeg heter Arnstein Brein, jeg vet. Som du hører sikkert, så snakker jeg selbygd da, vet du, men jeg er ikke fra Selby, vet du, men jeg vil si jeg oppfører meg som min. Men det har seg sin ringe for Graring, det vet du, at etter en gammeldagsfest i 76 på Neatun oppe i Selby, på en bedre, en det var så gammel han sa bedre, jeg ble helt mo, eget. Og da bestemte jeg meg for det at jeg skulle snakke selbygd resten av livet. Å, helvete. Det er så mengder, vet du. Å, bedre.
om jeg skjønner opp i selva. Men nå er det sånn at det en Leif Ove, bror min, da, som gir Odin på gara. Vet. Men en Leif Ove gir deg kommet etter den der turnen jeg startet på i 75. Bettere så var det jeg som var nødt til å odle gara. Vet. Men jeg vil jo si det var bra det, da, vet du, for at en Leif Ove han gir en tendens hen, da, vet du, til å lage gråstein til gull. Da, vet. Da var jeg annerledes med meg, da, vet du, som fete peng til alt, da, vet du. Å, det helvete. Å, jeg better jeg liker meg ting her, jo. Men, hva er det, da, vet du, så har jeg en gare, jeg vet du, som er oppe i Brenngrenna, vet du. Better det helvete en gare, vet du. Jeg på siden jeg står oppe i gare her og kikker, vet du. Så sier jeg at alt det du ser her, det er mitt. Det du ser, det er mitt, jo. Og det er helvete. Det er dimensjonen. Nå skal det vel sies det, vet du, at det er førret i mål, vet du. Ja, jeg står og kikker rett inn i en bergvegg, da, vet du. Men batter er det batter er litt av en bergvegg, vet du. Og det er helvete, vet du. Det er dimensjonen, vet du. Men så har jeg en sann, jeg vet du, som heter Jostein Brein, da, vet du. Bættere det er køse, jeg vet. Må bættere det er det, der er det bættere mye oppi høy på. Bættere det er fud, jeg har... Ja, jeg vil si, han er ikke alle sannene mine, da, vet du. For han kom til så titt oppi... Etter jeg fikk de kjæringene, vet du. Jeg visste ikke at jeg hadde tid, jeg vet du. Men vi er såpass mye slektlel i og kjæringa, vet du, at han gir mye til å gjenne enn mine lel, vet du. Å, oh, det er halvet. Well. Jeg skulle ikke fortelle det her, vet du, at hver eneste år så fikk jeg et brev fra United States of America. Der en Leif Ove antalligvis har kjøpt seg inn i en saftfabrikk borte. Og da står det Albuquerque, New Mexico, og nå ser det ut som en egg inn tredjepart, og jeg liker saftfabrikken, så der så vil jeg want to have kontonummeret utlevert, vet du. Ikke jeg står da. Men bættere, jeg vet ikke noe kontonummer å få til å mene. Bættere har reset med alle penger, vet du. Vil ha kontonummer, Leif Ove, vet du. Bættere, fitnessen borti der, de skal ikke få noe kontonummer til å mene. Da er bættere sikker, jo. Det er halvet, vet du. Men, nå holder jeg på, vet du, å ordne til på Brenngården, jeg vet du. Jeg pusser opp her stand, vet du, så nå holder jeg på å pusse opp mastu, jeg vet du. Bætre helvete, vet du. Det er bætre min fineste mastua som finnes, vet du. Så, ja, det er vart jeg fikk til meg noen polakka fra Litauen, ja, vet du. Bætre, vet du. Ja, nå er jeg på å male opp det her, da, vet du, med trønderøyt, da, vet du, men bedre, nå skal jeg være og bytte her, vet du. For det var en som sa det var halve prisen hvis jeg fikk male en svart. Tjena! Var det så at ni letet efter Leffe? Leffe? Leffe Brein. Og mener du Leif Ove Brein? Brein, heter han så. Brein. Ja, Brein, ja. Men du kjenner ja, du Leif kjenner. Ove Brein? Ja, kan man vel si. Han var med i min allsångsshow på 60-tallet nere i Värmland. Var jättepopulärt på den tiden. Åh, ja, kolla show var det då? Det var min show. Bosses allsång på Slottsbron i Grums. Gjorde du? Ja. Och Leif Ove var med där. Leffe var med där ja. Ihop med Sven Ingvars. Känner du Sven Ingvars? Sven Erik Magnusson. Ja. Ja.
De satt bakom scen där och Leffe hade ju med sin gitarr. Jag frågade, har du haft den där länge? Ja, har han haft det då? Jajamensan, gitarren har jag haft sen liten grabb jag var, sa han. Ja, ingen Sven-Erik Magnusson då? Ja, han var ju lite svartsjuk förstås. Han hade ju ingen gitarr, men Leffe sa, det står ju en brunn här ute. Du kan ju bara slänga en slant ut i brunnen och önska dig någonting. Och Svenne notera varje ord, gjorde du. Ja, men øv dem nå i lag, Sven Ingvars og Leif Ove. Nå repa ihop. Ja, repa, ja. Ja, jo. Og Leffe var petnoga. Ja. Börja om från början, sa han. Börja om på nytt. Sa han flera gånger. Men vet du om Leif Ove samarbeid nå med Sven Ingvars etter de sånne dine? Ja, det tror jeg nog. De gjorde i alla fall et avtal bakom scenen der, kom ihåg. En avtale? Ja, jeg hørte Leffe sa, du, jeg ringer på fredag så ses vi på lørdag. Jag kommer i bilen, sen tar vi oss en tur. Så de... Men vet du om Leif Ove vart länge i Sverige efter showen din? Ja, han lämnade nog landet efter en stund ihop med sin flickvän. Åh ja, han hade en käraste i Sverige så vart men vidare till utlandet. Ja, det var en liten fräknig tjej där. Vart var det hon var ifrån, den där lilla söta fröken Fräken? Hon var från... Ja, så det var hon som var från Fryken? Fryken! Just precis, så var det. Men du Bosse, utifrån det du berättar nu så hörs det ut som de flesta texterna till Sven Ingvars faktiskt är baserat på setningar som en Leif Ove sa. Alltså, så ni känner till Sven Ingvars här i Norge? Ja, Sven Ingvars är ju jättepopulär i Norge också. Ska vi dra en comeback här ikväll då kanske? Comeback? En comeback. Ja. Bosses allsång här på Steinkjer. Va? Är ni med på det? Ja. Jättebra. Tackar. Ja, så höga är väl inte. Jo, ja, ska vi nu starta med då? Ska vi köra min gitarr då? Ja, är du klar då så blir jag med. Jag är med. Är ni klara? Hänger ni med? Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Den är min allra bästa vän och den vill jag ha kvar. Ja, min gitarr. Ja, min gitarr. Ja, min gitarr. En trogen vän som jag har haft sedan länge sedan. Det spröda ton är bisarr. Nej, det finns glädje i min gitarr. Börja om från början, börja om från nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka löste hon våra band. Ja, efter en vecka löste hon våra band. Släng en slant ut i brunnen och önska dig någonting. Tänk på något speciellt som du vill ha. Släng en slant ut i brunnen, kanske just din dröm slår in. Jag kan hända det blir verklighet idag. Lilla söta fröken Fryken ifrån Fryken blev i Värmland nu i vår. Alla Värmlands pulsar slår när hon genom staden går. Lilla söta fröken Fryken ifrån Fryken, hon är blom som vängans rå. Vackrast utav alla flickorna jag så. Träffas, du
verden lyser Over granene fyr För dina blickar Mitt hjärta tickar Och jag förstår nu Att för mig finns bara du Jag ringer på fred Så ses vi på lördag Jag kommer I bilen Och vi tar oss en tur Hva du sa, for da sa det var så brokkot her. Du sa, ja, men da kan du bare ta og spørre noen da. Du, det en Tore Strømøy som ringer. Og nå har den rotet seg bort. Det vanskelig, datter, når du ikke har med en der K, Tore. Hva språk snakker de da? Hæ? Engelsk? Ja, som jeg ser det, de snakker engelsk, så du I England. Nesten engelsk? Snakker de nesten? Ja, hvis de snakker nesten engelsk, Tore, så du nesten I England. De har sånn... Du, hvor I verden det sånn karanga? Hæ? Sånn karangarang. Jeg får ikke å se her. Karangarang. Er det sånne som hopper lenger enn høyt? Ja, sånn karangarangarangarang. det kangurua du mener? Er det karangarua du mener? Det karangarovaren. Men Stein, det jo enkelt. Det jo bare I Australia at det finnes kengurua. Du, Tore Strømøy, nå skal jeg være litt alvorlig med deg. Kan si jeg såpass mye, Tore, at du I hvert fall ikke I Vesteralia. Han la på han. Programmet I samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.